Ja, hei, god dagen, kjære S2-studenter. Her kommer en ny video med løsningsforslag til dette eksempelsettet, eksamensettet, som er det eneste eksamensettet vi har å forholde oss til før eksamen på tirsdag. Oppgave 3 på del 1 er en litt guffen oppgave. Vi får oppgitt at vi har en uendelig geometrisk rekke, og at den konvergerer mot 6. Det er en litt uvanlig begrepsbruk her, men det betyr simpelthen at summen av en uendelig rekke skal bli 6. Og så får vi en opplysning til, og det er at summen av de tre første leddene er 38 nideler. Og så skal oppgaven er da å finne summen av de fire første leddene. Det betyr at vi må finne B1, og så må vi finne K'en i denne uendelige rekka. Og vi har litt sånn tall her som gjør at denne oppgaven er ganske guffen, rett og slett. Men vi tar den likevel. Og så forhåpentligvis skjønner dere hva som er greia her. Første opplysning først. Summen av den uendelige rekka. Formelen er B1. Og vi kaller det vanligvis A1, men det betyr akkurat det samme. Delt på 1 minus K, og det skal være lik 6. Dette er altså formelen for sum av en uendelig rekke. Det er en av de formlene som du må bygge, rett og slett. Dette her trenger vi når vi skal sette opp neste ligning, men vi fikser litt på den først. Gange med 1 minus k, og det betyr at vi ganger med 1 minus k på begge sider, og da strykes den biten her. Så da får vi B1 er lik 6, og så gange 1 minus k. Og så vet jeg hva som kommer etterpå, så da fikser jeg den allerede nå. Vi trenger å gjøre et lite triks her. Og det er at i stedet for å skrive 6 ganger 1 minus k, så skriver jeg i høyre siden her som minus 6 ganger minus 1 pluss k. Dette er altså B1. Fordi 6 ganger 1 er jo det samme som minus 6 ganger minus 1, og 6 ganger minus k er det samme som minus 6 ganger pluss k. Og den lille omskrivningen her, den er fin å ha når vi skal videre til neste runde, og da bruker vi den opplysningen her. Summen av de tre første leddene er 38 nideler. Og her må du kunne formelen som sier at S3 det er lik B1, og så ganger K i 3 minus 1, delt på K minus 1. Også en formel. Sum av geometrisk rekke. Som du må kunne. Og den skulle være lik 38 nideler. Greia nå er at B1 er jo dette her, og det kan jeg sette inn der i stedet for. Så i stedet for å skrive B1, så skriver vi minus 6, og så bare butter jeg plass på de. Det har man lov til. K minus 1, og så er det gange dette her. K i 3 minus 1 delt på K minus 1, og nå skjønner dere sikkert hvorfor jeg gjorde det greiene her. Nå kan jeg stryke den mot den, sånn at vi har K minus 1 delt på K minus 1. Så nå blir det noe som det er mulig å gjøre noe med her. Vi har altså minus 6, K i 3 minus 1. Det blir ganske heftige greier det her, altså. 38 nideler. Tenker den enkleste veien nå er vel å dele på minus 6 på begge sider. Og da får vi jo på venstre siden k i 3 minus 1. Og på høyre siden her så ganger med 9 opp og nede. Da får jeg 38. Det blir minus da. Minus 38. 6 ganger 9 blir 54. Minus 38, 54 deler. Herregud. Nummer 1-tallet over dit. Flytte bøtte. K i tredje er lik minus 38, 54 deler. Og så skriver jeg det 1-tallet som 54, 54 deler. Dette er 1. Så da får vi 54 minus 38, det blir jo, tenke. Nei, nå står det fast i hodet mitt, det blir 16 ble det.
16, og så blir det 54 deler. Og så har vi K i treie. Så nå skal vi altså ta kubikkrot. Herregud. Kubikkroten av K i treie, det er K. Og så skal vi ha kubikkroten av 16 54 deler. Jeg tror det blir litt enklere hvis vi først skriver den her på følgende måte. 8, 54, altså 16 delt på 2 blir 8. Og 54 delt på 2 blir 27. Nå er det litt tydeligere, fordi kubikkroten av 8 blir jo 2, og kubikkroten av 27 blir jo 3. Altså 2 ganger 2 ganger 2 blir 8, 3 ganger 3 ganger 3 blir 27. Så her har vi K-en, og nå kan vi jo bruke den til å gå opp. Hvor langt opp må vi? Vi må opp i... Det funker ikke pennen min helt. Vi må opp hit. B1 er jo da lik 6 ganger 1 minus 2 tredjedeler. Så vi får at B1 er lik 6 ganger 1 tredjedel. 6 ganger 1 tredjedel, det blir 6 tredjedel, det blir 2. Der har vi den. Så nå har vi de opplysningene som vi trenger for å endelig da, liksom løse oppgaven. Finne summen av de fire første leddene. Nå ble det litt rotet her, men jeg går bort hit. S4, det blir da B1, som er altså 2. Og så ganger med K, som var 2 tredjedeler. Og det skal da opphøyes i fjerde, minus 1, og K, 2 tredjedeler, minus 1. Og igjen, dette er jo ikke noe gøy alt regnestykke. Her var det jeg skulle peke. Vi får, det blir 2 ganget med 2 tredjedeler i fjerde. 2 ganger 2 blir 4, 4 ganger 4 blir 16, vi får 16. 3 ganger 3 blir 9, 9 ganger 9 blir 81, 16 81 deler, minus 1. Jeg tar sånn stor parentes her, bare for å markere. Hold orden, at jeg ikke gjør noe feil. Og videre herfra så får vi... Oi. Det blir 2 minus, her oppe ble det jo minus da. 2 tredjedeler minus 1, blir minus 1 tredjedel. Men nå driver hodet mitt og regner på denne her. 81 minus 16. Sekstifem, 81 deler, kan det stemme? 61 pluss 16, det var et voldsomt tall. Og det er minus, ja. Beklager, nå ble det, og så funker ikke pennen min, der. Det blir minus, sant? Fordi vi får 16 81 deler minus 81 81 deler. Og så er det delt på en tredjedel, så må vi altså må gange med 3 opp og ned der. Så vi får 2 gange, og det er minus delt på minus, så det blir pluss. 65 gange 3. Oi, oi, oi. 180, 195. 81 deler. Og så ganger vi med 2, og så blir det 390 81 deler. Oi, oi, oi. Jeg tror jeg har gjort det riktig her. Jeg får sjekke dette på. Og dette her kan vi dele på 3. Opp og ned der, og så får jeg 130 81 delt på 3 blir det 27. Nei, det blir det ikke. 29. 27.
Oi, oi, oi. Ja. Dette var en heftig oppgave, dere. Over og ut for denne gang.